Flott. Oi, den virka. Da tror jeg vi starter. Hjertelig velkommen alle sammen til dette frokostseminaret om denne rapporten her, 'Planting av skog på nye arealer som klimatiltak'. Dette er en rapport som er laget av Statens landbruksforvaltning, Norsk institutt for skog og landskap og Miljødirektoratet i fellesskap. Og de av dere som ikke vet hva Miljødirektoratet er, så er vi altså per 1. juli et nytt direktorat som er et resultat av en sammenslåing av tidligere Klima- og forurensningsdirektoratet og tidligere Direktoratet for naturforvaltning. De to har forsvunnet, og nå er vi Miljødirektoratet, og mitt navn er Ellen Hambro, og jeg er direktør i dette nye direktoratet. Så vi tidligere tre statlige etatene har samarbeidet om denne rapporten. Grunnleggende sett syns jeg det er veldig bra med statlige etater som samarbeider. Klima er viktig, eller skog er viktig i klimasammenheng. Helt sånn basic så handler det om fotosyntesen, som vi lærte om da vi gikk på barneskolen, som er viktig for all organisk vekst, og som innebærer at plantene tar opp CO2. Utfordringene knytta til skog og klima på verdensbasis handler først og fremst om problemene med avskoging. Det adresserer Norge gjennom REDD-prosjektet. Den rapporten vi legger fram i dag, den handler om det motsatte. Den handler om påskoging. I Norge er det sånn at vi har mye skog. Det er beregnet at norsk skog omtrent har et oppsag som tilsvarer 60% av utslippene våre fra andre sektorer. I klimameldingen til regjeringen så er det lagt opp til at den ønsker seg påskoging. Med å øke det produktive skogarealet gjennom en bærekraftig politikk for økt tilplanting på nye arealer. Som en del av dette skal det legges fram en strategi, og da trenger man miljøkriterier. Og så fikk vi direktoratene i oppdrag å lage en rapport om dette. Vi fikk oppdraget vårt til å være lage en omforent rapport, og det er det. Fortelle hvilke arealer som egner seg for planting når man tar hensyn til både klima, naturmangfold, næringsmessige interesser, og lage forslag til miljøkriterier som skal legges til grunn når man skal ut og plante. Mandatet vårt var å lage først en bruttoliste. Totalt sett, hvilke arealer har vi i Norge som overhodet er tilgjengelig og egnet for skogplanting? Og så gjøre en vurdering, snevre det inn ut ifra vurderinger av klimahensyn. Hvor og hva slags planting gir høyest og best klimaeffekt? Hvor kan man plante, og på hvilken måte som gir minst skade for biologisk mangfold og andre miljøverdier? Og hvor og hvordan er det smartest å plante for å få mest fornuft i det for skogeieren, for næringa. Så alle disse hensynene skulle veies sammen. Og så skulle vi lage konkrete forslag til miljøkriterier, sånn at man velger ut de riktige arealene som gir minst mulig skade for naturmangfoldet hvis man skal ut og plante. Så på mange måter handler rapporten, er den en slags oppskrift på hvor og hvordan bør man gjøre denne skogplantingen. Det har vært et veldig interessant samarbeid mellom disse etatene. Man har gått dypt inn i hverandres fagfelt, og det har vært lærerikt. Det har vært mange og gode diskusjoner, har jeg forstått, på de som har sittet i gruppa. Hovedkonklusjonen er at det er minst 50 000 dekar per år over en 20-årsperiode som er egnet for planting innenfor de kriteriene og hensynene som er vektlagt i rapporten. Dette kommer ikke av seg sjøl å plante til de arealene. Det vil trengs statlige stimuleringsmidler for å få det til, og det er anslått at det i størrelsesorden vil kunne koste 100 millioner over den 20-årsperioden hvis man går for å plante til de arealene. Det er ikke gjort i rapporten noen nye beregninger av kostnadseffektivitet, men de av dere som har lest Klimakur-rapporten, og jeg vet det er en del av dere som er der som har lest den, dere husker sikkert den slangen med kostnadseffektivitetskurve, hvor de som var billigst, var billigere enn gratis, og de dyreste var oppi
om flere tusen kroner tonne, så ble tiltak planting av skog i denne størrelsesorden ble vurdert å være relativt rimelig. Da var anslaget ca. 50 kroner tonne. Anslag nå vil nok si at det vil være noe høyere. Det vil være en god del administrative kostnader, men det er fremdeles grunnlag for å si at dette vil være et rimelig tiltak sammenlignet med en del andre tiltak. Så dette er på en måte den naturlige karbonfangst og lagring. Så driver man med karbonfangst og lagring på Mongstad. Der er det en annen teknologi som er mer avansert, men som også koster mer per tonn. Jeg vil understreke at det er et oppslag om dette i Nasjonen i dag. Der står det råd om massiv planting. Rapporten er ikke i seg selv noe råd om hvilket areal som skal plantes eller ikke plantes. Rapporten er råd om hvilke miljøkriterier som bør legges til grunn, også gitt de vurderingene klima, miljø og næring, hvilke arealer, hvor store og hvilke arealer som da kan egne seg. Dere skal få en grundig presentasjon av rapporten, så jeg skal gi ordet til de herrene. Det er bare herrer som skal holde ordet, la jeg merke til, men det er en dame som stort sett har ført den i pennen, så vidt jeg vet. Så vær så god, Audun.